Ja, god dag. Mitt navn er Ivar Helmersen, og det er fra Perlen. Jeg ønsker deg velkommen til dette programmet, og som du ser her, så skal vi ta for oss dette uttrykket og dette ordet fra Bibelen, frelse. Nå finnes det jo mange i dag som bruker dette ordet, frelse, men altså vi skal se det innenfor Bibelen og hva som ligger i det i det bibelske uttrykket. Og jeg leser ifra Morten Hjemlestad sin oversettelse fra King James til norsk, hvor det står ifra vers 16 der i Romerbrevet kapittel 1. Og der står det, for jeg skammer meg ikke over Kristi evangeliet. For, står det så fint, det er Guds kraft til frelse for hver den som tror. For jøde først, og så for grekere. Og hør nå videre hva det står. For i det, altså i Kristi evangelium, blir Guds rettferdighet åpenbart. Fra tro til tro, som det står skrevet, den rettferdige skal leve ved tro. Så vi ser dette er et meget viktig begrep og uttrykk. Og jeg opplevde å bli frelst. Og jeg ble det for over 45 år siden nå, og jeg kan anbefale på det varmeste. Så om du skulle se på, og vi håper jo kanskje å nå deg som ikke er frelst, så prøv å ta deg litt tid og se på dette, og du vil kanskje få en av dine livs største opplevelser hvis dette blir en realitet for deg. Og for deg som er frelst, og sånn, så kan det være fint å repetere dette, og kanskje få en større visshet. Vi får se. Vi skal i noen minutter nå ta for oss dette begrepet. Som du ser her, her har jeg hentet en interessant oversettelse fra Peter Schindler, fra Romerbrevet 1:16 og 17. Jeg skammer meg aldeles ikke på evangeliets vegne, for det er et virksom middel i Guds hånd, til å bringe frelse til alle dem som tror det, jøde først og siden hedninger. I evangeliet klarlegges, hør så fint, klarlegges Guds frelses vei med oss. Tro først, og tro sist. Slik som det står skrevet, den rettvendte skal finne sin livskilde i troen. Romerbrevet 1. 16 av Peter Schindler. Og når vi vet at Bibelen, den er jo skrevet på hebraisk og på gresk, og på hebraisk og gresk så betyr dette ordet frelse, det har flere innholdsbetydninger. Vi møter der utfrielse, sikkerhet, beskyttelse, helbredelse og sunnhet. Det ligger i det uttrykket der. Og vi går litt videre. Og som jeg har notert meg her, så er frelse, det er et evangelisk stort inklusivt ord, altså et ord som tar opp i seg selv alle, eller all forløsningsgjerning og prosess, sånn som rettferdiggjørelse, forløsning, nåde, forsoning, tilregnelse, tilgivelse, helliggjørelse og herliggjørelse. Frelsen, den er trefoldig. Det er veldig viktig at vi får det med oss. Vi er frelst, vi frelses, og vi skal frelses. Så vi ser at her kan det lett blandes sammen, og det blir ofte gjort. Bibelen taler om noe som er stilling, tilstand. Og stillingen, det er det som du blir når du blir frelst. Hva blir du da? Jo, da blir du rettferdiggjort, og du får fred med Gud. Her kunne vi ha sitert og lest ifra Romerbrevet 5, og kanskje skal jeg gjøre det, for det er et så avgjørende avsnitt og sannhet i Bibelen, som viser når du sier ja, jeg vil bli frelst. Hør hva som da skjer. Vi som har sagt ja, og som er blitt frelst, da vi altså er blitt rettferdiggjort ved tro, hva skjer da? Ja, det er litt interessant å vite. Jo, det som skjer da har vi fred, ikke fra Gud,
men fred med Gud. Ja, er det skillnad på det? Ja, når det gjelder vår tilstand, så er det fred fra Gud. Men når det gjelder vår stilling, så er det fred med Gud. Og så står det her, ved vår Herre Jesus Kristus. Og hør nå. Ved ham har vi også, ved troen, fått adgang til denne nåde som vi står i. Så du går ikke ut og inn av frelsen, ut og inn av nåden, men du står der, du er plantet i nåden som vi står i, og vi fryder oss i håpet om Guds herlighet. Ja, vi kunne ha lest med et meget rikt avsnitt, men som du ser her så har vi tatt med noen skriftsteder, dette at den troende, han blir frelst. Han blir frelst ifra, som du ser illustrasjonen, fra syndens straff. Ikke sant? Syndens straff. Ja, du, dette er viktig. Altså ifra en evig fortapelse. Det er resultatet av å ta imot Jesus Kristus som din personlige frelser og Herre. For Jesus, han døde som din og min stedfortreder. Jeg har også med 1. Korinterbrev kapittel 1, 18, og det tror jeg vi skal ta med, for det er et veldig innholdsrikt vers, det også. Det er jo for så vidt alle disse, hele Bibelen er innholdsrik. Jeg elsker Guds ord, for det forteller meg og viser meg hvem Jesus er. Skal vi se vers 18, hva det står der. For vi forkynnelsen om korset er dårskap for dem som går fortapt, men for oss som er frelst er det Guds kraft. Jeg vet at i en annen oversettelse så står det «for oss som blir frelst». Og det synes jeg får fram et poeng som jeg ønsket å trykke litt på her akkurat i begynnelsen. «Blir frelst», altså «jeg er frelst nå fra syndens straff». Og vi kunne ha lest flere av disse skriftstedene «jeg er frelst her og nå», men vi går litt videre. Så du ser, den troende han blir frelst fra syndens vaner og syndens herredømme. Og her, vet du, her burde vi ha tatt oss tid og lest de, kanskje. Vi skulle ha lest de fra Romerbrevet i alle fall, 6.14, og du kan notere det i de andre skriftstedene, for det er veldig viktig å ta de og se på de, for her berører vi noe som har med frigjørelse å gjøre, som har med å ikke komme inn under fordømmelse og trelldom og alt det der som kan snike seg inn når det gjelder vår vandring. For synden skal ikke ha herredømme over dere, for dere er ikke under loven. Nei, men under nåden. Kan du tenke det så fint? Og de andre skriftstedene her, jeg må se på klokka, for tida går så fort, og jeg skulle hatt med så mye her, og du ser disse skriftstedene, for eksempel Galaterbrevet 2:19-20. Det må jeg ta tid å ta med. For her berører vi, skjønner du, dette som har med stillingen å gjøre, og som har med, etter at du har blitt rettferdiggjort, så skal du helliggjøres. Ja, vi sa jo at frelse var et alt inklusivende ord som tog med seg rettferdiggjørelse og også helliggjørelse. Og helliggjørelse, det er de hellige som skal helliggjøres. Når du ble frelst og ble rettferdiggjort, vet du hva? Da ble du hellig. Og hellig, det betyr å tas ut av en sammenheng og settes inn i en annen sammenheng. Og derfor Galaterbrevet, skjønner du, det er et brev som er skrivet, en kampskrift, hvor mennesker prøvde å blande sammen dette med lov og nåde. Men vi leste jo her at vi er ikke under loven, men under nåden. Og hør hva Paulus skriver her i vers 20. «Jeg er korsfestet med Kristus. Likevel lever jeg, men det er ikke jeg, men Kristus som lever i meg, og det liv som jeg nå lever i kjødet, altså i legeme, det lever jeg ved troen på Guds sønn, og det kan også oversettes, det lever jeg ved troen av Guds sønn. Det er en vesensforskjell der, som elsket meg og ga seg selv for meg. Ja, frelst av nåde ved tro, og ikke av oss selv. Det er et interessant vers som står og kommer til meg nå fra Efeserbrevet. La meg ta det med. Efeserbrevet kapittel 1 og vers, nei, kapittel 2 og vers 10.
Det er bare sånn at i den oversettelsen her så kommer det fram litt, en liten nyanse der som jeg gleder meg over. For vi er hans, altså Faderens, håndarbeid. Ja, tenk det. Skapt i Kristus Jesus til gode gjerninger som Gud har fastsatt på forhånd for at vi skulle vandre i dem. Guds håndarbeid. En annen oversetter også at vi er Guds mesterverk. Så det er veldig. Så vi går altså over fra å være fortapt til å bli frelst. Og så frelses vi i vår vandring. Og her kan det ikke nytte å komme med en falsk bekjennelse og si, Herre, frels meg. Ser du den? La meg fortsatt få leve i synd. Nei, et gjenfødt menneske kan falle i synd, kan bli overlistet av synd og gjør synd. Ja, vi er underveis, vi er enda ikke fremme, og vi har kjødet og ånden står hverandre imot, for at dere ikke skal gjøre det dere vil. Ja, vi har en liten stund til, vi går litt videre her. Og her skjønner du, her er nøkkelen. Derfor, om noen er i Kristus, du som ser på dette, er du en ny skapning i Kristus. Det står det. Derfor om noen er i Kristus, da er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Altså synden. Se, alt er blitt nytt. Og la meg lese det ifra 2. Korinterbrev kapittel 5. Så skal du se en sak der. Derfor om noen er i Kristus. Hvordan kommer vi inn i Kristus? Jo, vi sier ja, Jesus, jeg vil bli frelst, så blir du frelst. Og da flytter du ut av Adam og den fallende adamittiske slekt, ikke mindre enn det, og så flytter du inn, ikke i sekta, men i slekta, den siste Adam. Ikke det andre Adam, men den siste Adam, det kommer ikke flere. Gud handler med disse to. Og hvis du befinner deg i Kristus, ja, så står det her, er han en ny skapning? Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Og det er klart, det husker jo jeg, selv om det er 45 år siden jeg ble frelst, så husker jeg godt det, at naturen synes jeg blir litt grønnere og finere, skjønt det var i februar måned jeg ble frelst. Men det som det betyr her, at alt er blitt nytt, det gamle er forbi, det gamle som er forbi, det er ditt og mitt forhold til Adam, og den fallende slekt, synden og fortapelsen, det er forbi. Og så er du kommet over i en ny slekt, den himmelske slekta, hvor Kristus er hodet til dette nye skapeverket som du er i Kristus, en ny skapning. Og da har du blitt tilregnet. Husker du at det var forskjellige ord dette med frelse kunne bety? Da har vi blitt tilregnet hans rettferdighet. Og ikke bare det, men også hans liv. Det liv som jeg nå lever, det lever jeg ved Guds sønns tro, i Jesu Kristi Guds sønns tro, eller i troen på Kristus, som det står. Så det er så veldig. Så det å være en ny skapning, det er flyttet ut av Adam og inn i Kristus. Og her har jeg en sang som jeg ble så begeistret av når jeg var nok så ny på veien, av en som heter Alf Kassborg, som har skrevet den. Og en annen, denne strofen som står over, står her, åpen har jeg himlen funnet. Jesus vant, og jeg har vunnet. Det er fra en annen gammel lesersang, som vi pleier å si. Men dette er dagen som Herren har gjort. Hør dette brus over det han har gjort. Lovet være Gud. Og denne dagen, det er dagen i dag. Med oss i Kristus er Guds velbehag. Stillhet er lengselens håpløse jag. Lovet være Gud. Soloppgang, skjønn, der hvor tåken lå grå. Ikke mer ord som du skal og du må, men om å høre og leve og få. Lovet være Gud. Syng ditt halleluja, halleluja. Ut fra det fremmede Babel, nu dra. Da, og først da, blir du virkelig glad.
lovet være Gud. Tal til oss, Herre, om alt det du er. Si oss igjen at du er underbar nær. Sion, din flokk, den blodkjøpte her, lover høyt sin Gud. Kom, la oss glede oss nu. Kom med vår forløser i hu. Han som har frelst oss fra dødsnattens gru, lovet være Gud. Og det var i grunn av denne sangen, denne strofen her. Soloppgang skjønn der hvor tåken lå grå, ikke mer ord som du skal og du må, men om å høre og leve og få. Og som det stod også i denne sangen, og denne dagen, det er dagen i dag. Det kan bli din frelsesdag, du som ser på dette. S-O-S, save our soul, frels vår sjel. Herre, frels meg. Det kan du si. Ja, ikke bare når du blir frelst første gangen, men du kan frelses daglig. Og som jeg har sagt, så hadde dette tre betydninger. Og den tredje betydningen, det var dette at vi skal bli frelst i den forstand å bli forenet med Jesus Kristus for evig. Vi skal se han som han er, og vi skal bli ham like. Og hver den som har dette håp til ham, han renser seg selv, like som han er ren. 1. Johannes brev, kapittel 3. Ja, da vil jeg, Ivar Helmersen, takke deg som har sett på, for at du tog deg tid å se på dette. Og som sagt, hvis du ikke er frelst, ta og påkall Jesus, og rop til han, og han vil lønne dem som søker han. Og du som kjemper og strider, som er inne i en kamp og vanskelige ting har oppstått, og du synes dette er håpløst, du kan ta og lese i slutten av Hebreerbrevet. La meg ta det med. Vi har kanskje tid til det. Hebreerbrevet kapittel 6. Du vet, livet er ikke alltid enkelt. Vi kan møte vanskelige dager, prøvelser både på det ene og det andre området. Men hør her. Skal vi se. Ja. Vers 18 fra Hebreerbrevet 6. For at vi med to uforanderlige ting, ettersom det er umulig for Gud å lyve, kunne ha en sterk trøst, vi som har søkt tilflukt, ved å gripe det håp som er satt foran oss. Dette håpet har vi som et anker for sjelen, som er både sikkert og fast, og som når inn til det som er innenfor forhenget, hør så fint nå, dit forløperen er gått inn for oss, nemlig Jesus, han som er blitt ypperste prest til evig tid efter Melkisedeks vis. Vi har en forløper som er gått inn i selve himmelen, og som vi har som et anker som er festet der over i evigheten. Som du kjenner at det rykker og det sliter i ankerkjettingen her nede, så vit det at den er festet innenfor forhenget, det vil si i selve himmelen, i det himmelske dit Jesus gikk, da han sa i Johannes 14, edes hjertet forferdes ikke. Tro på Gud og tro på meg i min fars hus. Er det mange rom? Var det ikke slik, så hadde jeg sagt dere det. Jeg går bort for å berede dere et sted. Og når jeg har berettet et sted, da vil jeg komme igjen for å ta dere til meg, for at dere skal være der hvor jeg er. Amen. Takk og lov. Så det blir sluttfrelsen når vi skal overkledes med vår bolig ifra himmelen for at det dødelige kan bli oppslukt av livet. Så igjen til deg som mangler frelsesvisshet, ta deg tid og les Guds ord. Og Guds ord vil ved åndens hjelp åpne seg for deg, og du får noe som er fast og sikkert, og du kjenner at du vil bli fornyet i ditt sinn. Og du får et nytt håp, og du kan vente på frelse og utfrielse og hjelp og helbredelse. Og hva det enn måtte være, så har vi noe som er trygt og som er fast og som er sikkert. Da takker jeg Ivar Helmersen fra Perlen igjen for at du tog deg tid å se på dette
og jeg må understreke, er du ikke frelst, ta kontakt med den kanalen du ser på nå. Ta kontakt og du kan få oppleve og få hjelp hvis det er ting du kjenner presse på. I Jesu Kristi navn. Den som tror på Jesus kommer ikke på skam. Amen.